Hvem er Jesus, Ingvild? Det er mange svar på hvem Jesus er. Jesus er redningsmannen vår, Jesus er læreren vår, Jesus er vennen vår, og han vil dere bare godt. Selv sier Jesus om seg selv at han er veien, sannheten og livet. Han er ikke en av veien, eller del av sannheten, eller et alternativ til livet. Han er alternativet, det gode alternativet. Vi kan lese om Jesus i Bibelen, men han fungerer ikke som en selvhjelpsbok. Det er ikke sånn at vi trenger å redde dere selv, og skal Jesus liksom stå og heie på dere mens vi gjør det? Nei, Jesus, han har allerede reddet dere. Sist så leste vi om noen venner som bar en lam mann til Jesus. Det var så fullt av folk i huset at de måtte til og med skjære hull i taket for å få firt dem ned. Vi kan lese om det i Markus 2. Da Jesus så deres tro, sa han til den lamme, «Sønn, syndene dine er tilgitt.» Nå satt det noen skriftlærde der, og de tenkte med seg selv, «Hvordan kan han si slikt? Han spotter Gud. Hvem andre kan tilgi synder enn en? Det er Gud.» Straks visste Jesus i sin ånd at de tenkte slik, og han sa til dem, «Hvorfor går dere med slike tanker i hjertet? Hva er lettest å si til den lamme? Syndene dine er tilgitt, eller stå opp, ta båren din og gå. Men for at dere skal vite at menneskesønnen har makt på jorden til å tilgi synder, og nå vender han seg til den lamme, jeg sier deg, stå opp, ta båren din og gå hjem.» Og mannen reiste seg, tok straks båren og gikk ut rett for øynene på dem. Så alle ble ut av seg av undring. De priste Gud og sa, «Noe slikt har vi aldri sett.» Jesus, han ønsket å vise hvem han var. Folk visste at det bare var Gud som kunne tilgi synd. Og da Jesus tilga synd, så viste han at han var Guds sønn. Og hvem i all verden kan si til en lam mann, «Reis deg opp og gå?» Gud kan. Altså, Jesus, han hadde ikke hvilke som helst krefter. Han var Gud selv. Han hadde all verdens kraft. Og det villeste er at han har sagt at de samme kreftene, de bor i hver den som tror på han. Det synes jeg kan være vanskelig å forstå. Men Jesus, han vil at vi mennesker, vi skal be for hverandre. Han vil at vi skal velsigne hverandre i Jesu navn. Jeg er veldig glad for at når du kommer til Betania eller Betesda, så er det ikke for å se eller treffe meg eller Morten. For det er ganske mange ting vi ikke får til. Men vi ønsker å peke på Jesus, og vi ønsker at du skal få møte han. For han kan. For noen år siden så var jeg i Burkina Faso som journalist på Troens Bevis. Det var en venn av meg, Hans Martin Skagestad, som hadde møter. Og noen tusen mennesker var kommet til plassen hvor vi var. Blant de tusen så var også en mamma med en datter som var stum og lam. Hun hadde bært henne gjennom kilometer, og alt det her hadde hun strevd med for det hun visste. Hun hadde hørt at vi ba på syke. Selv så var hun muslim og trodde kanskje ikke så mye på Jesus. Nå øynene er tåp. Hans Martin har fortalt meg at da han så denne lamme jenta, så mistet han litt mot det. Han hadde ikke den der store troen på at noe skulle skje. Men han ba en enkel bønn i Jesu navn. Og ganske snart etterpå så gikk hun her jenta, og hun kunne prate. Det er fantastisk. Hun her mora, hun bar ikke jenta til Hans Martin. Hun bar henne til Jesus. Og akkurat nå, så har du også kommet inn på Jesus troende. Gjennom en enkel video, så står du foran han. Hva er det du trenger i kveld? Eller i dag? Hva er det han kan gjøre for deg? Jeg vet ikke hva du trenger, men Jesus vet det. Vær med i en bønn. Var du syk? Gjerne ta hånda på stedet du har vondt. Tusen takk, Jesus, for at vi kan være sammen foran din trone i dag. Og takk for at foran din trone så er det du som er konge. Du har all makt, og du kan gjøre hva som helst. Jeg ber om at du skal møte mennesker i dag. Jeg ber om at du skal dekke behov. Jeg ber om at du skal fylle våre hjerter. Vi trenger deg, Jesus. Takk for at du er her. I Jesu navn. Amen.